La oss bare late som at den skjorta her er strøken, ok? Kan vi gjøre det? Fordi jeg bor alene, og jeg har ikke sånn strykemaskin, måtte jeg bare si. Hva heter det? Strykejern. Eller sånn der fancy dampmaskin. Hva heter det? Steamer eller noe, dere vet hva jeg mener. Jeg har ikke de tingene, så bare lat som at den er strøken opp igjen, ok? Thank you! Hei og hjertelig velkommen til nok en ny video på min kanal. I dag så skal vi ha en liten Q&A. Jeg har bare hatt en Q&A på denne YouTube-kanalen. Og vi har jo blitt ganske mange flere siden da! Nei, men altså, jeg setter så stor pris på dere som ser på YouTube-videoene mine, og ikke minst dere som subscriber. Nei, men det er veldig hyggelig de av dere som faktisk trykker på subscribe-knappen, og spesielt smeller til bjella, for da får dere varsel hver gang jeg legger ut en ny video. Hvis du er ekstra snill og grei, så legger du også igjen en tommel opp under denne videoen, så hjelper det meg masse med algoritmen. Jeg er på gata etter fest. Jeg er aldri crushet på venninna sin bror. Og jeg er aldri grinig på do. Hvor er Marte? Jenta mi, ikke gråt. Hvor er Marte? Time to get juicy. Vi starter med noen basic spørsmål som har gått igjennom mange ganger. Jeg heter Lars Henriksen, jeg er 27 år gammel. Jeg kommer fra et lite sted i Hedmark som heter Grue, hvor jeg vokste opp på en bondegård. Hvis vi ser mer av det, så kan du se på denne videoen. Jeg har bursdag 13. mai. Jeg ble faktisk født fredag den 13. holdt på å dø når jeg kom ut. Og jeg er jo derfor tyren. Jeg har til og med et kje. Oh my god, my new phone! Jeg har til og med et kjede som jeg fikk fra famen når jeg ble født, og det går jeg med hele tiden. Altså, jeg sover med det, jeg dusjer med det, jeg bruker det legit sånn 24-7. Og så var det mange som lurte på favorittfargen min, og det er burgunder. Og jeg er 1,81 høy. Har du noen gang hatt en kjæreste mens du har vært ute av skapet? Ja, det har jeg. Jeg har hatt to guttekjærester. Det første forholdet varte i 3 år. Og det andre forholdet varte i cirka 2 år, sånn 2,5 ish. Har du noen gang hatt klamydia? Jeg har aldri hatt en eneste kjønnssykdom. Så vidt jeg vet, så er vel Norge en av de dårligste landene i hele Europa. Jeg tror kanskje det dårligste landet i hele Europa til å teste seg for kjønnssykdommer, og det er jo dødsviktig. Det er jo ikke nødvendigvis direkte farlig å få liksom kjønnssykdommer, og de aller aller fleste og de vanligste får man jo medisiner for, og så går det på en antibiotikakur, popper en pille en gang i uka eller noe sånt nå, og så er du ferdig med det. Men kjønnssykdommer kan jo føre med seg mye annet, for eksempel at man blir steril. Så vær flinke og test dere. Favoritt klesmerke? Boom! Calvin Klein. Når kom du ut som homo? Jeg kom aldri ut som homo. Vi kan bare starte der. Jeg personlig ser ikke helt greia med det. Jeg synes det litt liksom er en uting, fordi hvis man liksom pålegger alle mennesker på jorda som ikke er heterofile, at de liksom er nødt til å komme ut av skapet, altså fortelle at de er hva som helst annet enn heterofil, så føler jeg at det bare skaper en veldig sånn idé om at det å ikke være heterofil er så veldig unormalt og så liksom big deal. Jeg føler ikke vi trenger å lage en så stor greie ut av det hvis det liksom hadde vært sånn, det fødes 3 homofile mennesker hvert år. Da hadde jeg skjønt det, for da hadde det liksom vært sånn news. Du hadde vært på fremsiden av VG hvis du var homo. Men det finnes så jævlig mange mennesker som ikke er heterofile. Og at alle de liksom skal være pålagt og måtte komme ut av noe skap for å fortelle det til resten av verden, det synes jeg bare er litt merkelig. Hater du noen TikTok-kjendiser, og hvem? Hater er et sterkt ord, så jeg vet ikke om jeg direkte hater noen TikTokere. Men jeg er absolutt uenig med noen, og synes kanskje ikke at alle bør ha den plattformen de har. Hvem ser du opp til? Altså, 100% det er ett menneske som jeg for alltid kommer til å se mest opp til, og det er mamma. På alle mulige planer når det kommer til absolutt alt. Mamma. Men et av mine største forbilder er Jakob Ingebrigtsen. Hvordan får du til å ha telefonen så stødig når du filmer? Altid når jeg filmer så bruker jeg dette ringlyset du nå ser. Her er dere forresten, det er litt koselig. Der er du, hei hei! Så når jeg filmer til TikTok så bruker jeg den her som er en mobilholder. Den andre ble ødelagt, derfor har jeg en sånn skjev litt rar en. Og når jeg filmer til YouTube så er jeg som regel sånn her, eller at jeg har et eget kamerastativ til det kameraet. Men jeg bruker altså stativ og fester kameraet med.
Liker du best å ha sex med gutter eller jenter? Jeg liker helt klart best å ha sex med gutter. Hva liker du mest, kjendisvenner eller venner som ikke er kjendiser? Det er litt gøy! Altså, for meg har det selvfølgelig ingenting å si om vennene mine er kjendiser eller ikke. Det handler jo egentlig bare om hvilke interesser vi har, sånn som kjendisvennene mine da, de driver jo med sosiale medier og er interessert i det, og det er jo jeg også. Og det finnes jo mange som driver med sosiale medier som jeg ikke er venn med. Så jeg har jo blitt venn med de jeg er venn med fordi vi passer bra sammen som mennesker. At de er kjendiser har jo ingenting med saken å gjøre. Og sånn er det med de vennene mine som ikke er kjendiser også. Vi er bare venner fordi vi kommer godt overens. Det har jo ingenting med at de ikke er kjendiser, liksom. Får du mange homofobiske kommentarer slengt da du er ute med venner på byen og så videre? Nei, heldigvis ikke. Det finnes utvilsomt homofobi i Norge. Dere kan klikke inn på denne videoen her, så får du se litt mer om det, fordi vi møtte faktisk på homofober nå på nyttårsaften. Men jeg møter veldig sjeldent på homofober, og det er veldig sjeldent jeg får ropt ting etter meg og sånn. Vinter eller sommer? Helt klart sommer. Jeg er så sommermenneske som det går an. Jeg er ikke noe glad i kulde, jeg er ikke noe glad i mørke, jeg er ikke spesielt glad i hverken snø eller is, så det er jo dritbra at jeg bor i Norge. Kan du ha leilighetstour? Det kan jeg absolutt, for det har jeg allerede hatt. Og den videoen kan du se her, da det er faktisk også Q&A, så da får du leilighetstour og svar på enda flere spørsmål. Har du noen på flørterne? Nei, jeg flørter egentlig ikke med noen akkurat nå. Jeg er dårlig til å flørte, ass. Går aldri på dates. Har aldri one night stands. Det er jo ikke rart jeg er single. Når fant du ut at du var homo, og hvordan? For meg var dette en veldig lang prosess, og det tror jeg er ganske vanlig også. Jeg begynte nok å skjønne at jeg likte gutter når jeg var sånn i 13-årsalderen eller noe. Men greia var at da likte jeg også jenter. På det tidspunktet var ikke det noe tvil for meg engang om jeg likte jenter eller ikke. Men da begynte jeg også å bli interessert i gutter. Og så begynte jeg bare å bli liksom mer og mer dyttet over på guttesiden, helt til jeg var sånn 17-18. Og fra da så har jeg bare vært interessert i gutter. Hvordan jeg fant ut av det? Jeg så på High School Musical. Så tok Zac Efron av seg genseren, og jeg var sånn... Cola eller Pepsi? Ingen av de, fordi jeg liker ikke brus. Og når jeg sier at jeg ikke liker brus, så er det fordi jeg ikke liker kulsyre. Hvor mange kjærester har du hatt? Jeg har hatt 3 kjærester, 1 jente og 2 gutter. Er det vanlig å finne ut legningen sin sent? Føler alle finner ut av den når de er 11. Ja, det er helt vanlig å finne ut av legningen sin sent. Jeg vil si at det er de færreste som finner ut av det så tidlig som i 11-årsalderen, de som gjør det. Amazing. Men det er overhovedet ikke noen ting liksom å stresse med. Jeg ser på legning som noe flytende, fordi vi er bare mennesker, og vi forelsker oss jo i mennesker. Vi forelsker oss jo ikke i kjønn. Så plutselig en dag så møter man jo på et menneske man liker skikkelig godt, og så kanskje det ikke er det kjønnet du vanligvis liker. And that's beautiful! Og det er mennesker som går gjennom hele livet sitt og ikke finner ut av legningen sin. Og jeg synes det er så fint om vi kan liksom ikke være så nøye på dette med legning. Vi er så opptatt av å sette oss selv og andre i båser når det kommer til alt. Du er deg, jeg er meg, vi er alle ulike. Jeg føler vi bare setter grenser for oss selv med disse legningsboksene våre, så stemmer for at vi dropper det, og så kan alle bare være mennesker, og så blir vi forelsket i mennesker. Hold dere unna dyr. Så blir det en fin verden. Tips til hvordan komme over en gutt man egentlig aldri hadde en greie med. Girl, you came to the right place. Nummer 1, og dette er legit det viktigste. Aksepter virkeligheten. Det var det sykeste som liksom hittet meg, fordi jeg var så opptatt av å prøve å få det jeg ville ha, at jeg mistet helt rot i virkeligheten. Nummer 2 er slutt å overromantisere det mennesket i ditt eget hode. Mest sannsynlig så er ikke det mennesket du er forelsket i sånn du har tegnet den personen i ditt eget hode. Vi gir dette mennesket vi tenker på egenskaper og personlighetstrekk det mennesket overhovedet ikke har. Man blir sånn, åh, men han er så snill, og han er så flink i det, og han er så omsorgsfull, og han er så respektfull. Og så kan man liksom zoome ut og faktisk tenke på virkeligheten og faktaopplysningen, så er man sånn, ok, han er jo egentlig ikke helt sånn. Så slutt å overromantisere dette mennesket i ditt eget hode. Og det tredje, siste, beste tipset jeg har, som har funket for meg, er å være med venner man er glad i, gjøre det man liker. Altså, for meg funker det kjempebra å dra på trening, spise sunn mat, stå opp til riktig tidspunkt og sånne ting. Fordi hodet er en del av kroppen, treater du kroppen din som det skal, så påvirker det hodet også.
And suddenly you're happy again. Hvem av TikTok-gutta crusher du mest på? Det er bra det står mest, fordi... It's a few. Ok, jeg kommer liksom på 1, 2, 3, 4, 5. Men hvem av de crusher mest på? Jo, vet du hva? Jeg crusher mest på... Når kom du ut til foreldrene dine? Den her er litt kinky. Som noen av dere kanskje vet, så lever ikke moren min lenger. Hun døde når jeg var 19. Og jeg rakk aldri å liksom komme ut til hun. Og det er liksom, det er ikke så viktig for meg. Som jeg nevnte i stad, så er jo ikke jeg helt sånn for det der å komme ut greiene uansett. Men greia var at det var en gang mamma og jeg satt alene i stua sammen. Jeg var vel sånn 15, tror jeg. Og så mamma kjente meg jo bedre enn jeg kjente meg selv. Så veldig liksom rolig og pent. Så spurte hun meg bare om jeg likte gutter. Og jeg var så usikker på meg selv på det tidspunktet. Og forvirret. Og ja, jeg bare svarte nei. Og så sa hun liksom bare, ja, ok. Men hadde du tørt å fortalt det til meg hvis du var det? Så var jeg sånn, jeg måtte jo si ja liksom, for jeg hadde sagt nei da, så hadde hun jo skjønt det, og så ville jeg ikke det, for jeg var ikke klar. Så jeg var sånn, ja, ja, det hadde jeg tørt, ikke noe problem liksom. Så var hun sånn, ja, bra. Og så ble jeg aldri sikker nok på meg selv, mens hun da fortsatt levde, til at jeg liksom kunne ta hun til siden, eller whatever, og faktisk fortelle hun det. Men ja, jeg angrer bare så sjukt på at jeg faktisk liksom fornekta det, at jeg sa nei, liksom. Når det kommer til pappa, så har jeg aldri liksom satt meg ned og hatt den samtalen med han. Jeg har aldri sagt liksom ordene «jeg er homo» til pappa. Men jeg føler heller ikke at det har vært noe behov for det, som jeg synes er fint. Og greia er at jeg har hatt med meg gutter hjem, og sånn gjennom hele barndommen min, hvis jeg har hatt sleepovers og sånn, og pappa har reddet opp senga for oss, så har han alltid helt automatisk lagt putene i hver sin ende av senga. I don't know why, det er bare noe pappa hele tiden har gjort. Han har bare tenkt liksom at det er vanlig, I guess. Så når jeg da hadde med meg gutter hjem for første gang, så la han jo også putene i hver sin ende av senga. Og de flytta jo selvfølgelig bare vi, og la de i samme ende liksom, og tenkte ikke noe mer over det. Det var ikke sånn at jeg flytta de tilbake for å liksom gjemme det for pappa eller noe. Og så husker jeg bare så godt, en gang jeg da hadde med kjæresten min hjem, og så hadde pappa reddet opp senga som alltid, for han fikser som alltid sånn før jeg kommer hjem. Og så husker jeg at jeg åpna døra inn på soverommet mitt, og så ligger begge putene i samme ende. Liksom for første gang ever. Og for meg så var liksom det nok. Det var den aksepten jeg trengte fra pappa. Jeg føler at det var hans måte å si liksom at han visste det, og at det var greit, og... At vi ikke har trengt å ha hatt den samtalen. Og som jeg sa tidligere, så synes jo jeg bare det er kjempefint. At det heller bare er så normalt at man trenger ikke ha den samtalen. Så det er jeg bare fornøyd med. Var moren og faren din sammen når moren din gikk bort? Ja, det var de. Mamma og pappa gifta seg i kirken og hadde liksom hele den der til døden skille oss ad-greiene. And it did. Når hadde du sist sex, og har du hatt sex med Isabel Eriksson? Sist gang jeg hadde sex var i desember. Og når det kommer til Isabel, så er greia at tidlig i sommer, før hun fikk kjæreste, det er viktig å påpeke, så hadde vi akkurat liksom egentlig blitt kjent, så var jeg hjemme hos hun på en fest. Vi ble ganske fulle. Og så hadde vi tidligere den dagen liksom snakket om litt sånn legning og seksualitet. Og jeg var liksom litt interessert i sånn, kan jeg ha sex med en jente igjen? Så det vi gjorde var at jeg tok liksom en jente igjen. You really thought? Nei, altså, vi har ikke hatt sex. Du trodde litt på det. Jeg så det på deg. Jeg tenker vi stopper der, ja. Altså, tusen hjertelig takk til alle som har sendt inn spørsmål. I love you.
Hvis du ikke følger meg på Instagram, så må du gjøre det med neste gang, fordi da får du med deg alle gangene jeg legger ut sånn her til Q&A eller andre typer challenger jeg skal gjøre, hvor jeg trenger litt svar fra dere, så kommer alltid det på Instagram, så følg meg der. Og tusen takk for at du har sett på denne videoen. Husk å trykke på abonner-knappen, smelt i bjella, så får du varsel hver gang jeg legger ut en ny video. Litt av tommel opp, så blir jeg veldig glad, for det hjelper meg med algoritmen. Og så håper jeg du har kost deg like mye som jeg har gjort, og vi ses i min neste video. Hvor er Marte? Jenta mi, ikke gråt!